I noen tilfeller kan det være at du får beskjed om at du skal finne lengden fra et punkt til et annet. I dette tilfellet så skal du finne lengden fra A til B til C til D til E, altså hele veien fra A til E. Det er like langt fra A til E som fra F til J, og punktene har like stor avstand fra hverandre. Jeg kommer da til å vise to metoder på å finne begge avstandene, og jeg kommer til å starte med eksempel 1. Tidligere har jeg gått gjennom bruken av linjestykket mellom to punkt, og det er den jeg kommer til å bruke i denne omgang. Jeg lager et linjestykke mellom A og B, B og C, C og D, og D og E. Jeg kan da se her borte, i algebrafeltet, at F har en lengde på 5, G har en lengde på 5, H har en lengde på 4,24, og I har en lengde på 3,61. Tilsammen er den totale lengden fra A og hele veien til E 17,85. Men det finnes et enklere verktøy for dette i GeoGebra. Du kan nemlig ta i bruk det som kalles polylinje. Og polylinje bruker du på denne måten. Du starter i det første punktet, strekker en linje til G, men i stedet så kan du bare fortsette linja hele veien bortover til J. Men når du kommer til J, så kan du se i algebrafeltet at alle punktene er markert, og du har fortsatt en linje du drar på. For å avslutte trekker du linjen dit du startet, altså i F. Du kan se at det ikke ble noen linje fra J til F, men du har nå avsluttet lengden fra F mellom G, H og I til J. Det vi nå har gjort er å bruke polylinje til å finne akkurat den samme lengden, 17,85. Og dette er da kanskje en metode som sparer deg tid på andre oppgaver.